Nå har vi kommet til oppgave C, som den siste oppgaven, og da spør vi hva vekstfaktoren, KI, som lik da neste generasjon, delt på forrige generasjon, og så spør vi hva vekstfaktoren når Igor Mugrenli, altså etter at situasjonen har gått til likevekt, sier vi gjerne, altså at veksten ikke endrer seg. Husk, da, for eksempel, la oss skape litt en, A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8, A9, A10, A11, A12, A13, A14, A15. Den var 1, den var 1, den blir 2, den blir 3, 2 pluss 3 5, 3 pluss 5 8, 55, dette blir 89, dette blir 100, og det blir 4, og 44, dette blir 3, 233, dette blir 7, 3, og dette blir 0, 0, 600. Ok, så nå har vi rett og slett regnet ut alle disse. Ja, det blir 610, for vi får en i mente der, så det blir 610 der, fikk en i mente der, sånn. Så vi får 610 her, så nå har jeg regnet ut alle sammen for hånd da. Jeg kunne like godt ha brukt formelen som vi hadde i sted, men nå tok jeg bare rekursive formelen. Og legg merke til nå at når vi går nedover her nå, så vokser antallet. Så dette her er en voksende følge. Ok, det ser vi. Antall kaninpar veks over tida. Det er en følge av at det er ingen som dør, selvfølgelig. Hadde det dødd flere enn det som hadde blitt født, så hadde de dødd ut. Og så vi har antall jo at ingen dør, så da vekst det bare. Så spørsmålet er, hvor fort vokser følget? Det er liksom det store spørsmålet, altså kvaliteten. Det kalles gjerne for vekst. Faktoren. Og da tar vi en generasjon og deler på forrige, for da får vi en økning, sant? Så da får vi en prosentvis økning. Så prosentvis økning er jo da vekstfaktoren KI, som er da lik AI pluss 1, altså for den generasjonen. Og så deler vi på hvor mange vi hadde i forrige. Da får vi noe som er større enn 1, sant? For at 55 er større enn 34, og 34 er større enn 21, og så videre. Oppgaven her var først å regne ut for K12. Og det blir da A13 delt på A12. Og A13 er 233, og A12 er 144. Og hvis vi regner ut på kalkisen, så får vi 1,6, 1,8, 0,5,6. Regner vi ut neste nå, så får vi K13 da. Da blir det A14 delt på A13, som er lik 377 delt på 233. Hva får vi da? Jo, da får vi 1,618, 0,26. Ser vi på K14, så får vi A15 delt på A14, som er da lik 610 delt på 377. Hva får vi da? Vi får 1,618
037. Og hvis vi fortsetter her nå, hva blir dette her? Vel, vi ser det at denne, det gyllene snittet, hva var det for noe? Jo, det var 1 pluss kvadratrot av 5 delt på 2. Den ser sånn ut. 1,618. 0, 3, og først her så blir den ulik. Den er 9, og så videre. Så her ser vi det, at etter hvert som vi øker antall generasjoner, så ser vi at vekstfaktoren, altså hvor mye den vokser i forhold til forrige generasjon, nærmer seg det gyllene snittet. Man kan også vise da at så det betyr, vi kan da komme med en konklusjon. Da skriver vi gjerne sånn her, KI går mot, når I går mot uendelig, det gyllene snittet. Vi kunne ha brukt formelen til å vise det. Det står også i fotnotet. Men man kan med litt, vi husker at denne var phi opphøyd i IT, minus minus phi opphøyd i IT, delt på kvadratrot av 5. Hvis vi nå tar I går mot uendelig her, så får vi at det skal bli phi. Og her er det litt algebra, det var vist i fotnota. Så det går an å regne oss frem til det, men vi brukte bare intuisjonen ved å se at disse vekstfaktorene nærmer seg en viss vekstrate. Så vi kan gjerne si det at denne vekstraten her konvergerer mot det gyllene snitt phi.